Weil ich kurz dann mit dem Komm her, Sebastian! Das müssen alles abgeben, als später. Wir müssen erst nochmal sehen. Ich bin ja eh da vorne. Fight! Come on. Bra, Sebastian! Bra, Sebastian! Hold deg der nå! Hold deg på topp! Hold deg på topp! På topp! På topp! Bare kom seg på topp med en gang igjen. Det er likt, Sebastian, så det er bare å komme seg opp igjen, så vinner du. Bra, kom igjen. Bra, Sebastian. Bra, Sebastian. Det er nå det gjelder, Sebastian. Det er nå det gjelder. Det er nå det gjelder. Det er nå det gjelder. Bra. Du har nesten 4 minutter på deg til å vinne nå. Bra! Hold deg oppe. Hold deg oppe. Hold deg på topp. Tá todo torto, gás. Tá todo torto, Marcelo. Tirou do chão, tirou do chão. Dá-lhe teu que eu caio. Du kjempebra, Sebastian. Du bedre enn han. Hold deg oppe! Opp, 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 opp. Nå er det opp med en gang, opp med en gang, opp med en gang, opp med en gang. Opp med en gang. Martel, eles não deram um ponto de passagem. Du har 3 minutter på å ta han. Nå må du bestemme deg at det er nå du skal ta han. Det er siste sjansen du har der nå. Now, a mouth, a mouth, a mouth. A hand. What? Fight! Ready? Fight! Ball. Bra, kom igjen, Sebastian! Ball, Marcel. Kom igjen, Sebastian, det er noe det gjelder. Jali. Jali, já não sei. Falta 3 minutos, Marcel. Ball, Marcel. Joga aí o caminhão. Caminhãozão mesmo. Morre aí nesse sentido, se for preciso. Come on, Sebastião, come on! Come on! Come on, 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 come on! Op, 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 op! Pensa pra cabeça, pensa pra cabeça. Bra, fortsett, bara fortsett. Pensa pra cabeça, isso. Não vai largar, não vai largar, tá abrindo. Tá com isso, abriu, abriu. Kom igjen, Sebastian, ta ryggen hans. Bora, bora, voltou fechado. Sempre assim, sempre assim. Tá bom. Bora. Bra, Sebastian, kom igjen. Opp, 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 opp.
bem, tá bem. Continua, continua. Boa. Sinto lá, outra vez. Bravo, Sebastião! Tá bom, mas... E agora, 5 quilos, não? Não estou a dar o ponto. Tá bom. Du har ett och ett halvt minut på dig, Sebastian. Du har ett och ett halvt minut på dig. Calma. Isso não tá bem encaixado. Aí já tá. Isso, bora. Isso. Bora, bora, bora. Bra! Kom igen, Sebastian! Kom igen, Sebastian! Bra. Du har ett och ett halvt minut på dig. Ett minut, 20 sekunder. Två poäng. Två poäng så vinner du. Du har en fördel, så får du två poäng så vinner du på fördel. Bra, ett minut. Det er nå, det er ett minut, ett kast, så vinner du. Ett kast, så vinner du, ett kast! Opp, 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 opp. Ett kast. Ja, tá, vai dar aquela que deu a ficar. 30 sekunder. 30 sekunder. Det er nå. Pula nessa guarda, pô. Ta ned, ta ned, ta ned, ta ned. Bora. 20 sekunder, 20 sekunder, 20 sekunder. Alt du har, alt du har. Alt du har, 15 sekunder, alt du har. Alt du har, Sebastian. Få ned, få ned. Få det opp, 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 opp! Fem sekunder, Sebastian! Falta quatro segundos. Já foi. Já foi pro caralho, pô. Olha, aquele cabelo branco tá...